Tror dere at vannet er en lyddemper for den forbannede, usmakelige dritmusikken dere spiller på volym 1000? Jeg bare skrur opp volumet siden vi er i skogen. Smart! Kult! Jeg elsker musikk! Yeah! Ett, to. En støvel og en sko. Connected. Så dere koser dere, ja. Men tror dere at dere er helt alene her i skogen? Har dere sjekket? Om det teltet er en barnefamilie i området? Eller om det er et kjærestepar som prøver å fiske seg en middag i ro og mak? Tror dere at vannet er en lyddemper for den forbannede, usmakelige dritmusikken dere spiller på volym 1000? Tror du det? Du med den røde lua med prislappen på som åpenbart aldri har vært i skogen før. Alt og alle, dyr og mennesker i flere mils omkrets kan høre dere. Ja, hvis dere absolutt må spille musikk, så spill den her rolige, deilige jazzlåten som jeg og to kompiser lagde på 80-tallet. Kos dere på telttur. I'm seeing rainbows in my skies and I can't analyze why I fantasize. Vis hensyn i naturen og ikke påfør alle i skogen tinnitus.